Jeg heter Gro, og vi driver nå og har en skoleklasse på besøk som er ute og fanger insekter. Og nå har de funnet mye rart. Mest vannløpere som driver og rømmer, men også mye andre forskjellige insekter som lever. Og så er det kvart her, og så er det halvkvart, og så er det felger.